Hallo. Hallo, velkommen til KK på en lørdag klokka to. Det sånn at vi i fjor høst prøvde ut klokka to på lørdag til bykamp. Det var så vellykket at nå kjører vi alltid lørdag klokka to. Da kommer dere på besøk, og i dag skal dere få verdikommisjon. Denne uka har vi hatt åpning på en temasatsing her på KK i vår, på klima. Vi hadde Thomas Hulland Eriksen her på onsdag om overoppheting. Han kom igjen om en måneds tid. Vi hadde Hans Borge her om sunn klimaskepsis på torsdag. Han kom igjen om en måneds tid. Vi kommer til å følge opp den temasatsingen med mange forskjellige innganger og perspektiv på klimaproblematikken i vår. Så meningen om neste uke, på onsdag allerede, så fortsetter vi samarbeidet med Rogaland Teater om KK-drama. Skambank Ibsen i overskriften. Vi skal snakke om sinne og aggresjon, om det alltid skal undertrykkes eller ikke. Det er Ungdomsteateret sin oppsetning som vi tar utgangspunkt i, med et godt panel og en konsert som følger den samtalen som blir ledet av Brita Strand Rangnes. Det er Sassy Cramesbury som skal spille Scumbag Punk. Yes, be there. Og på fredag så fortsetter vi, altså førstkommende fredag så fortsetter vi også den kunstserien som har åpnet for noen uker siden, der vi hadde en sannhetskommisjon om Hepworth-salget. Det var vel ikke noen veldig vellykket sannhetskommisjon kanskje, men vi fikk noe startet på den kunstserien, og vi fortsetter på førstkommende fredag. I dag er det altså verdikommisjonen for første gang på en lørdag. Vi gleder oss. De har valgt et emne for dagen som er veldig aktuelt. Kan ytringsfriheten bli sin egen karikatur? Og de har invitert ingen ringere enn Sven Egil Omdal til å innlede om det emnet. Da gir jeg bare ordet videre til Tore Aasland, som er ordstyreren av denne verdikommisjonen. Vær så god. Fint å være her, spennende å være her på en lørdag. Flott å se at så mange har kommet. Vi har en særdeles mannsdominert verdikommisjon i dag. Jeg bare beklager, det skal ikke gjenta seg. Men det er veldig flotte mannfolk jeg har med meg her i kommisjonen i dag. Fra universitetet så har vi fått Bjørn Kvalsvik Nikolaisen, og vi har Eirik Fari Zakariasen som har vært fast med, og Bjørn Vidar Lerund som også er fast med, og så har vi fått med oss Kian Reme fra kirka, og ikke minst da Tor Egil Omdal som representant for journaliststanden, vil jeg vel nesten si, i et tema som er hett debattert. Så hvorfor skulle ikke denne verdikommisjonen, som er opptatt av at verdispørsmål diskuteres, også diskutere spørsmålet om ytringsfrihet? Jeg ser at min favorittdikter Gunnar Roalkvam er i salen, og jeg har ikke det diktet hans med meg, men jeg vet han har skrevet en dikt om Stein, et dikt om Stein som jeg har sitert veldig ofte, og det diktet det avsluttes omtrent på denne måten, at stein skal brukes til å bygge, tenk hvis ingen kastet den første stein. Det er mye mer foran det, men det er avslutningen og poenget. Og det er vel noe av det. Det kastes mye stein i ytringsfrihetsdebatten og debatten om religion og ideologier. Hva skal sies, hva skal ikke sies, hva skal straffes, hva skal ikke straffes. Og det er vel der vi er. Hvordan skal vi tilnærme oss den debatten? Hva er det som er viktige elementer? Og hvordan kan vi skape et godt samfunn og samtidig både ha religionsfrihet og ytringsfrihet? Sven Egil, du har fått det store oppdraget å innlede til debatt, så jeg gir uten videre ordet til deg og ønsker alle dere som er her veldig hjertelig velkommen. Vi gir han og panelet en liten applaus for kort. Ja, takk skal du ha. Takk for invitasjonen. Siden 2006 så har retten til å karikere profeten Mohammed jevnlig utløst harde debatter om ytringsfrihet og om dens vilkår, og ikke minst om dens grenser. Hver gang så er denne debatten blitt sin egen karikatur, for det vi tar han på feil premisser og leder han på ville veier.
I den første runden I 2006 så var Nina Oving I NRK riktig kritisk og pågående mot en ung muslim som var innkalt til studio for å bli fortalt hvor galt det var å protestere mot Muhammed-tegningene. Nina Oving spurte, du mener at ytringsfriheten ikke skulle være total slik den I Vesten. Under den totale ytringsfriheten så ble imam Abu Hamza al-Masri samme dag dømt til 7 års fengsel I Storbritannia for å oppfordre til drap og piske opp rasehat. Han ble ikke dømt for sine handlinger, men for sine ytringer. Etter drapet I Paris, som det I dag akkurat en måned siden, så stilte statsledere fra hele verden opp til en fotoseanse I Boulevard Voltaire. De gikk ikke foran folkemengden slik det ble sagt på TV. De stilte opp, kjempet om å få en plass I første rekke, gikk noen få skritt og forsvant inn I de skuddsikre bilene igjen. Det de gjorde var at de ville vise at de alle stilte seg bak den uinnskrenka ytringsfriheten før de dro tilbake hver til sitt for å fortsette å tiltale og fengsle folk som bruker nettopp denne friheten. Mange har skrevet hånligt om at Saudi-Arabias ambassadør deltok I marsjen omtrent samme dag som bloggeren Raif Badawi fikk de første 50 av de 1000 piskeslager han idømt for å ytre seg. Men det kanskje like ironisk at den franske stat etter angrepet på Charlie Hebdo har siktet mange titals mennesker for I ytringer og har støttet terroren. En 8 år gammel gutt ble forhørt av politiet etter at skolen meldte fra om at han ikke ville hylle offrene for terroren. Frankrike har en rekke lover som begrenser ytringsfriheten, inkludert et forbud mot å trivialisere holocaust. Tilsvarende lover har Tyskland, Belgia, Nederland, Storbritannia, ja faktisk alle land. Det nemlig en myte at ytringsfriheten total, og det skal vi være veldig glad for. Den absolutte og uinnskrenka ytringsfrihet ville være en trussel nettopp mot de ideer som ytringsfriheten skal fremme. Og det dette paradokset vi bør diskutere nærmere, heller enn å ta nok en runde på hvor mye krenkelse muslimene må tåle. Da Karl Ove Knausgård for 3 uker siden delte ut Pens internasjonale ytringsfrihetspris til en sudanesisk, en libysk og 2 iranske forfattere, aktivister og journalister, så sa han, og nå siterer jeg, «Alle som skriver vil før eller siden støtte på grensen til det som ikke kan, skal, bør eller må skrives. Og nesten alle vil uten videre bøye av og ikke skrive det. Slik det fordi den usynlige veggen ikke står der som et hinder mot noe godt, noe attråverdig som vi nekter oss selv, men mot det omvendte. Den usynlige veggen står mellom oss og alt det vi ikke vil ha, alt det vi ikke vil se, alt det vi ikke vil anerkjenne. Den veggen vi merker markerer grensen for et samfunns moral og verdigrunnlag, som I sum alt det vi definerer oss som og lever utifra. Den der av en ren praktisk grunn. Det handler om hvor mange mennesker I et samfunn kan leve sammen, og de reglene den utgjøres av det konsensus om. Dette etter min mening, uten sammenligning, det mest fornuftige som sagt om ytringsfriheten de siste ukene. Med det lille forbehold at det ikke konsensus om disse reglene, og heller ikke bør være det. En lika fornuftig kollega Knausgård, den svenske journalisten og forfatteren Göran Rosenberg, har formulert den samme observasjonen på en annen måte. I en artikkel I Dansk Information så stiller han spørsmålet, «Hva skal det være godt for?» «I dag stiller vi sjelden det spørsmålet», skriver Rosenberg. «Men slik var det ikke I gamle dager. Hva man enn foretok seg, ventet folk at det skulle være godt for noe. Det gjelder fortsatt at det samfunnet vi lever I både kan forbedres, og forverres, ja I verste fall ødelegges. Og derfor må det være situasjoner der det ikke urimelig å stille seg nettopp dette spørsmålet. Både Knausgård og Rosenberg representerer her en forståelse av ytringsfriheten som et middel til å oppnå et større gode. Ikke som et mål I seg selv. Mens mange av de som I hver eneste runde av karikaturdebatt har ropt høyest om sensur, og krevde at alle må bli med på det store krenkelsesprosjektet,
ser ut til å oppfatte nettopp ytringsfriheten som et mål I seg selv. Rosenberg og Knausgård begrunner ytringsfriheten, mens det blir svært vanlig å hevde at den sin egen begrunnelse. Derfor får også provokasjonene en egen verdi. Vi må benytte ytringsfriheten til å provosere, fordi bare når noen blir skikkelig provosert, får vi bekrefte at vi har ytringsfrihet. Der stopper vanligvis den tankerekken, mens den burde ha en helt naturlig fortsettelse. Når vi har fått denne bekreftelsen, hva vil vi så bruke ytringsfriheten til? Annet enn å fortsette å provosere for å bekrefte dens eksistens. Jeg enig med Knausgård og Rosenberg I at ytringsfrihetens rolle en helt annen, og at dens begrensninger derfor nødvendige. Og jeg følger Rosenberg når han I den artiklen jeg nevnte skriver «Som kommunikasjonsform fungerer provokasjoner best når provokatøren og den provoserte deler kulturelle referanser og språk. Best fungerer den også når provokasjonen retter seg mot de mektige, ikke de maktesløse. Det har gjennom historien vært satirens åpenbare posisjon og funksjon. Nå det ikke lenger fullt så åpenbart.» Forskjellen selvfølgelig at vi I Vesten har fått tettere innpå oss et kulturelt fenomen, islam, som på samme tid makt og avmakt. Og vi klarer ikke å finstille provokasjonen slik at den rammer de mektige og ikke de avmektige, fordi vi mangler den felles kulturelle referanserammen. Vi vil ramme den religiøse makten, ikke minst fordi den blir brukt politisk, men ender med å redusere autonomien for mange av våre vestlige samfunns minst mektige, de muslimske innvandrerne I Europas moderne ghettoer. Vi har en begrenset ytringsfrihet I alle vestlige land, og I USA, og vi praktiserer den selektivt. I 2003, bare 2 år før de første Mohammed-karikaturene, så refuserte Jyllandsposten en karikatur av Jesu oppstandelse fordi han kunne virke blasfemisk. Og I 2004, året før karikaturene, støtte aviser på lederplass Israels ambassadør I Sverige, da han gikk til angrep på et kunstverk, og da mener jeg fysisk angrep, som etter hans mening forherliget intifadaen. Men mange vil hevde at det ikke dette som normen. De kristne må tåle, og tåle uendelig mye spott av kristendommen. Hvorfor skulle Mohammed ha et sterkere vern? La oss ta en liten omvei til svaret. Ytringsfriheten den mest grunnleggende av de borgerlige frihetene, fordi han skal sikre at de andre frihetene kan fremmes og utvikles. Den der for å skape et så vidt rammeverk som mulig for konstruksjonen av et bedre samfunn. I kampen for å begrense andre friheter eller å svekke samfunnet, ikke ytringsfriheten like verdifull. Den ikke et absolutt gode, men den absolutt nødvendig for å gjøre det gode. Ytringsfriheten var helt nødvendig I kampen for kvinners stemmerett og likestilling. Den ikke like nødvendig for å hetse kvinner ut av samfunnsdebatten eller frata kvinnene verdighet. Ytringsfriheten var en helt ufravikelig forutsetning for å gi USAs svarte alminnelige borgerrettigheter. Den ikke så viktig for å forsvare retten til å fortelle negervitser og skikanere farger. Vi trenger absolutt ytringsfriheten for å forsvare de homofile I Russland som utsettes for voldelige angrep, vilkårlige arrestasjoner og både offentlig og privat diskriminering. Men den ikke så viktig når han brukes til å hetse homsene. Ytringsfriheten der for å gjøre det lettere for andre friheter å vinne fram, men den kan også brukes til å gjøre andre mennesker ufrie. For 2 år siden så lagde Svensk TV en dokumentar der en rekke offentlig kjente kvinner I Sverige fortalte hvordan det var å være byttedyr I den digitale jungelen. De leste opp inni kamera e-poster, meldinger og innlegg på kommentarspalter på nettet. «Du en skikkelig hore, og du har 2 uker igjen å leve», sa Jenny Alversjø, programleder I TV4. «Det du trenger å knulles I stykker med en baseballkølle», siterte Titti Schultz, programleder I Riks FM fra en mail. «En dag kommer jeg personlig til å skjære halsen over på deg og etterlate deg med en kniv kjørt opp I fitta», lød en melding som Maria Sveland, journalist og forfatter, hadde fått. Norske kvinner fulgte opp.
Norske menn benytter seg av ytringsfriheten til å bruke det samme brutale språket som de svenske. Jeg håper du blir voldtatt av en gjeng negre med AIDS. Jeg vet hvor du bor, og jeg skal ta deg i kveld, stod der i en melding til Inger Ann Olsen, journalist i Aftenposten. Den dagen Lunde skulle bli utsatt for noe slikt, og det var slikt var en voldtekt, håper jeg ingen griper inn og stopper det, fikk Heidi Vampus Lunde vite. Hun blogger og stortingsrepresentant for Høyre. Den siste kommentaren var skrevet av fullt navn. Unge jenter blir ikke skånet. En 16 år gammel jente som hadde skrevet et leserinnlegg i Bergens Tidende om offentlig stripping og sexpress, ble i kommentarfeltet bedt om å dytte den voldtatte ræva di over det støgge trynet ditt. Og det var altså et leserinnlegg på BT sin hjemmeside. Og en 14-åring som også skrev et rolig innlegg om sexpress mot de unge, ble av en mann som skrev under fullt navn, bedt om å få noen til å stikke hånden i trusen din. For mange kvinner så er friheten til å delta i samfunnsdebatten, til å påvirke normene og lovene i samfunnet, sterkt begrenset av aggressive ytringer som trygt innenfor lovens rammer. Mange muslimer føler at deres trygghet og deres muligheter til sosial mobilitet blir sterkt hemmet av at de jevnlig fremstilles som parasitter, snultere på velferdsstaten og en trussel mot den norske kristne kulturen. Derfor så bør vi heller enn å låse oss fast i en meningsløs debatt om hvor mye krenkelse folk må tåle. Snu debatten og se hvordan forholdene er for ytringsfriheten når den brukes etter sin egentlige hensikt, nemlig å fremme det gode. Da må vi se hvordan rammene er for ytringer som truer makten. Da må vi snakke mer om Edward Snowden enn om Muhammed ble bomba i turbanen. Da må vi se på den satiren som rammer oss selv og vår egen makt, heller enn den som rammer de andre. Vi har det gamle norske uttrykket at det er låg fugl som skiter i eget reir. Men det er slik at de låge fuglene som opp gjennom historien har utfordret stengsler og provosert frem forbedringer, har gjort samfunnet bedre. Göran Rosenberg bruker et parallelt uttrykk og skriver at det er forskjell på å pisse i eget telt og i andres. Det meste av den satiren som vi kjenner gjennom historien har vært av det første slaget. Og den satiren som i den korte arabiske våren blomstret i den muslimske verden. Men, skriver Rosenberg, mye av den satiren vi har sett i Europa de siste 10 årene, fra Mohammed-karikaturen i Jyllandsposten og fremover, har vært av den sistnevnte typen, altså pisset de andre sitt telt. Det blir for enkelt når ytringsfriheten blir sitt eget mål, i stedet for et middel til å forbedre samfunnet. Ytringsfriheten bør derfor ikke være total. Den bør heller ikke være så vid som mulig, men så vid som nødvendig. Vi kan og må selvfølgelig diskutere hva som er nødvendig, men det blir galt, som Rosenberg også skriver, hvis det skal være hevet over en hver diskusjon hva ytringsfrihet skal være godt for. Nevnte jeg at Rosenberg er jøde? Bør vi fortsatt krenke jødene til de er ferdig krenket, eller har vi lært av historien at de grusomste handlinger starter med de krenkende ytringer? Tusen takk. Tusen takk skal du ha. Reflektert, gjennomtenkt. Og jeg håper vi får nå en debatt som kan ta for seg akkurat det som var kjernen i ditt budskap, nemlig at hva er ytringsfriheten? Et mål eller et middel? Og hvordan skal vi tenke nødvendighet når det gjelder å ha grensene rundt ytringsfrihet? Det er jo et tankekors i tillegg til de eksemplene du nevnte fra kvinnediskriminerende kommentarer, at vi har store kampanjer i den norske skole i dag mot mobbing. Og mobbing er jo også en måte å la komme fritt fram alle former for ytringer av det lignende slaget som det du siterte fra norske og svenske journalister. Så her går vi en veldig viktig balansegang mellom det å selvfølgelig ha rett til å ytre seg og det med når man da helst ikke skal gjøre det på, hvert fall på den måten. Så jeg vil nå først invitere verdikommisjonen her til å komme noen synspunkter på dette. Salen vil komme med etter hvert, så dere får bare, hvis dere har noe på hjertet, så får dere bare vente litt foreløpig. Men Bjørn Kvalsvik Nikolaisen, du har helt sikkert noen kommentarer til Sven Egils innlegg her. Vær så god. Ja, det kan jeg vel.
Skal vi se hvordan fikk jeg på dette her nå? Ja, nå den på. Bare han, ja. Nei. Nei? Nei. Han lyser den ikke på. Ja. Lyser? Ja. Men jeg kan ta i bruk følgingen. det kan jeg gjøre. Men det litt mindre anstrengende om ikke. Jeg kan jo begynne. Ja. Altså. Hallo? Utmerket. Det var en god del gode poeng her, men jeg ser saken kanskje litt fra en annen linje. Og det er noe med at ytringsfridommen er både et mål og et middel. Ytringsfridommen er en grunnleggende forutsetning for demokratiet. Det vil ikke si at ytringsfridommen kan være total. Jeg står her med en liten avhandling fra 2002 framfor meg av Kyrre Eggen. Den er litt over 1000 sider, og den forklarer for det meste alt om begrensningene i norsk ytringsfridom. Siden dess er det kommet en titals avhandlinger som går i samme lei. Og mye av det du sier, Svein Egil, er råket av straffelovens paragraf 135a, som jo forbyr den type kvinnediskriminering og andre ting som kan komme i frågan. Vel, altså, der er Anin Kjærulf har nettopp skrevet en avhandling om akkurat dette. Og jeg tror litt på henne. Problemet er bare det at dette er et vurderingsspørsmål, et skjønnsspørsmål, og det handler, som du sier, om forholdet mellom makt og avmakt. Hva er det som egentlig gjør at dette feltet er så vanskelig? Begrensningene vi har på ytringsfridommen gjelder jo da forfølgelse, oppfordring til kriminelle handlinger, oppfordring til terror, bruk av kommersielle triks og religionssituasjonen i media og så videre. Men det som disse her folka i Frankrike har opplevd er jo noe ganske annet. Der er det jo sånn at Charlie Hebdo, som du står med foran deg der, jeg har han bare elektronisk. De har jo da i årets vis kritisert maktapparat. Inne i disse systemene så ligger der en kamp om sjelene. Det er ikke sånn at islam er det samme som islam. Islam er en allmenn term som på samme måte som i kristendommen står for svært mange ulike retninger. Og wahhabismen for eksempel fra Saudi-Arabia eller en rekke andre slike ytterliggående jihadistiske retninger er på mange måter nye oppfinninger med nyortodox og fundamentalistisk lesing av religion. I et land som Frankrike så vil det være veldig mange muslimer, der er 6 millioner av de, og jeg vet litt hva jeg snakker om, for jeg har bodd i det landet sammen i 7 år, så vil der være svært store grupper som kjenner seg undertrykte av andre religiøse grupper som også kaller seg muslimer. Og de vil da være presset til å sette seg i en situasjon der de må innta langt på vei ekstreme standpunkt eller støtte jihadistiske røsler. Og dette skjer i forstaden, og det skjer midt inne i byene, og det skjer også i den offentlige debatten ved at nasjonalfronten til høyre og de mer ytterliggående venstrekreftene støtter opp under en slik utvikling. Landet er i ferd med å bli splittet opp i mange ulike fraksjoner. I en sånn situasjon så kan en ikke være med på at en trekker seg tilbake ifra diskusjonen omkring hva det er som er det ideologiske grunnlaget innenfor disse her ekstreme retningene. Hva var bomba til Vestergaard i turban til Mohammed? For øvrig kan det kanskje ikke være Mohammed, for han har svart turban, og Mohammed skulle ha hvit. Men uansett, det er nå en islamist. Jo, det var jo en kritikk av selvmordsbomberne. Det er jo et åtak på selvmordsbomberne. Problemet er da at vi må ikke komme i den situasjonen at vi driver muslimske mennesker i dette landet over i en ekstrem posisjon ved å påstå at vi skal skjerme dem ifra en debatt som likevel går i hele den muslimske verden, og i alle fall blant muslimene i Vesten, men også langs etter hele Nord-Afrika nå, ned i Sentral-Afrika og i Midtausten. Dette er jo debatten om islamsk stat, om alle disse her
Boko Haram-folka, om vestafrikanske problem, om kranglene på kanten mellom Algeri og Marokko, grenser som fast, ikke fastlagt. Dette veldig kompliserte ting, og det jeg saknar I norsk debatt nettopp en diskusjon om hvor komplisert det Hvorfor har ikke vi plutselig dyrket fram eksperter på alle disse forholdene? Hvorfor det ingen lenger som kan forklare oss noe om Nordafrika? Hvorfor det ingen som vet at Frankrike tok imot fra flere nordafrikanske land I 60 år også, folk som ellers ville ha blitt forfulgte, og at de har hatt dårlige sosiale kår, og dermed utvikles det selvsagt legitimeringer og ekstremistgrupper rundt omkring. Den franske satiriske tradisjonen en umistelig del av vår demokratiske arv. Den var med på å sørge for at den franske revolusjonen kom I stand. Den var med på å sørge for at alle disse her vanvittige effektene som ikke egentlig var planlagt av den, kunne kritiseres. Og den ga oss en forestilling om at det frie ordet må trekkes svært langt. Så vi fremdeles ikke helt der at vi har klart å bestemme oss for hvor langt folk kan gå. Da det veldig enkelt, synes jeg, å starte der så Sven-Egil Omdal slutta, nemlig hva det som gir makt og hva det som gir av makt? Hvem sparker ned på og hvem kan den sparke opp på? Da mener jeg I all hovedsak det at der sparkingen går oppover skal en strekke seg svært langt, og det også da Kyregens stort sett gjennomgående røde tråd I denne sværeboka. Og der det handler om å sparke nedover, der skal vi sette klare og greie grenser. Takk skal du ha. Det fristende bare å komme med en kommentar fra en som har sittet med makt I dette landet, og det at enig I at man skal sparke oppover, men når man plutselig da, de som har sparket oppover, plutselig sitter med makt da, så merker man jo en fot I ræva, for å si det sånn. og det ikke så lett alltid. det helt av paradoksene. Politikken, Eirik, hvordan du beveger deg I den, hvordan ser du som politiker på dette? Ja, det jo... Jeg tenker på det sånn så at jeg lever jo litt av å ytre meg og være en del av den offentlige debatten. Og jeg tenker at det blir ofte snakk om ut I verden og hva som skjer internasjonalt, men det skjer ganske mye interessant på dette I vår egen by. Og jeg skal trekke to paralleller. For et års tid siden, så ble... Eller for en stund siden, for et halvt år siden, tror jeg, eller et eller annet sånt, så kom det en dom I det som heter Facebook-saken. Det en sak som gikk mellom Marcela Molina, som jeg også sitter I bystyret sammen med, og en privatperson. Og denne privatpersonen ble da dømt for å ha kommet med krenkende ytringer på sin private Facebook-side. Dette var ytringer som ble rettet mot Marcela Molina, og som var veldig stygge karakteristikker. Av henne som politiker og som privatperson. Den dommen var jo et uttrykk for at det finnes grenser for hva man kan si, og hva man kan skrive, og selv om man skriver det på sin egen Facebook-side, og man bare har 400 venner, så det likevel begrensninger på hva du kan si. For hvis du har 400 venner, så det jo som å stå på nageren en lørdag, og skriker det ut. Da har du ytret det. Jeg tror vi skal være ganske rause med hva som kan bli sagt, og hva som kan ytres, for det som det blir sagt, fundamentet for den offentlige debatten og den dialogen som Og så det en juridisk grense, og så det en grense for hvordan vi selv praktiserer den ytringsfriheten. Fordi selv om jeg vet at jeg kan ytre og si alt omtrent, som jeg vil, så legger jeg også noen bånd på meg selv, fordi at jeg ikke vil bidra til sverte personer og andre. Det var den ene saken. 16. Februar så skal det være en Pegida-marsj I Stavanger. Man har sett det I Oslo. Man har sett at det et fenomen som har spredt seg fra Tyskland, og som kommer til veldig mange store europeiske byer. Det varslet at det kommer til å være motdemonstrasjoner, og jeg regner med at alle vet hva Pegida står for. De retter jo en veldig sterk kritikk mot å ha muslimer og islam som en del av vestlige samfunn og den vestlige kulturen.
Og de gjør det på en ganske ubehagelig måte, vil jeg tro at mange her opplever. Så spørsmålet, hvordan møter vi det? Hva vil være det som preger bybildet I Stavanger når de marsjerer? Om de 20 eller 100 eller 2, det vet vi ikke. Vi har sett noen demonstrasjoner hvor de på Sørlandet hvor det har vært 2. Da vet jeg ikke om du kan kalle det en marsj, men en liten parade. Og så har du sett det I Oslo hvor de har vært hundrevis, ikke sant? Så spørsmålet, hvordan skal vi møte dem når de kommer til vår egen by? Jeg tror at vi begår et feiltrinn hvis vi står og brøler mot dem. Hvis vi skal snakke om ytringsfrihet, så må vi også høre på hva folk har å si. Og jeg tror at den klokeste måten å møte folk på, med å lytte til dem. Og så må man jo da møte dem med motargumenter. Man har sett det tidligere at en del sånne, når det markeringer fra de ekstreme høyrekreftene, så møtes det enten med verdige protester hvor man stiller seg med ryggen til, eller med det jeg mener verdige protester hvor man bare brøler imot og prøver å overdøve budskapet. Og jeg mener at du kan ikke både mene at den en forsvarer av ytringsfriheten, og samtidig gjør så mye for å hindre at andre får sagt det de vil. Og så det juridiske grenser, det noe om hvordan en framfører dette budskapet og hva man faktisk sier, men jeg tror at man skal lytte litt mer til folk, og spesielt de vi uenige med, og så må vi høre hvordan vi kan møte de argumentene de har. Det en god måte å praktisere det på, det blir spennende å se hvordan det blir når de kommer om 9 dager, Og så ser vi at nettet flommer over av hat, og at det mange av de samme kreftene som bidrar til det. Og Facebook-saken viser at det grenser for hva han skal si, og det betyr at, som Svein Egil sier, vi må akseptere at det grenser for ytringsfrihet og hva man kan si. Men jeg tror allikevel at vi skal være ganske tolerante, men at folk kan gå lenger enn det de gjør, så lenge de ikke på en måte truer noen eller hetser noen eller sånn. Men at de kan komme med ganske klart kritiske meninger mot for eksempel det multikulturelle samfunnet, som jeg vil forsvare, men som jeg allikevel mener at man skal tåle kritikk mot. Jeg stopper der nå. Tusen takk skal du ha. Det gode og reflekterte innlegg, og det jo helt riktig. Vi har jo ytringsfriheten grunnlovsfestet her I landet, men samtidig så trenger vi de dommene som Eirik refererer til når det gjelder dommen I forhold til Marcela Molina-saken, og vi trenger de lovreglene som nedfelt på forskjellige måter for å nettopp prøve å sette disse grensene. Det jo mange kommisjoner og mange utvalg her I landet også som har jobbet med dette. Og Bjørn Vidar Lerøen, du har sikkert noe å ytre I denne sammenhengen også. Hvordan ser du på dette som ble sagt her fra Svein Egil, om at det en myte at ytringsfriheten total? Jeg jo veldig enig I det bildet som Svein Egil tegner, og vi har jo måneder sammen med bakgrunn som journalister og kommentatorer, og har jo brukt ytringsfriheten og har møtt da, motforestillinger mot våre ytringer, selv om de aldri har vært rabiat. Jeg opptatt av... Vel. Der ser du hvor langt ytringsfriheten er. Det et godt eksempel. Jeg opptatt av å si følgende. Ytringsfriheten en akse som går mellom det fantastiske og det forferdelige. Når skal vi sammen å stenge kommentarfeltene klokken 23, så mener jeg det et hån mot jeg vil kalle ytringsfrihetens verdighet. Det et hån. Jeg jo på en måte... bekjenner meg til å gå veldig, veldig langt I ytringsfrihet. Men så har du noe med dette som Svein Egil berører, dette med om hva ytringsfrihetens mål, og hva et middel for å skape bedre samfunn. Det at vi mangler en felles kulturell referansebase til å ytre på, det blir jo mer og mer tydelig I de på en måte, flerkulturelle samfunnene, der vi roper etter integrasjon, om man ikke klarer det, men blir stående I hver vår leie og ytre og sterk mot hverandre med hat og med skjeld. Så ikke noe problemer med å gi meg tilslutning til det som Erik sier om Marcela-saken. Det på en måte... Jeg ser det at folk
bruker ytringsfrihet, språk, myke og harde og hatverdier forskjellig. Det er jo veldig mange, det er jo mange spørsmål som kan reises. For eksempel, vi puttet altså Mulla Krekar I fengsel og skal sende han nå til Kyrksæter. Jeg kunne godt tenkt meg at Brynjar Meling hadde vært her I dag. Brukte han ytringsfriheten eller truet han noe fundamentalt I vårt samfunn? Han ansett som en terrorist som står på svarteliste I mange land, og alternativet ved en deportasjon at han havner I en galge. Da det på en måte også en kombinasjon av ytringsfrihet og menneskerettigheter som kommer inn I en total vurdering. Så det dette med å definere hva fellesskapets interesse. Jeg Malala, fredspris. En ung jente som blir skutt fordi hun ytrer seg og ber om en så fundamental menneskerettigheter som at jenter bør gå for skole og få utdannelse. Og dette blir veldig vanskelig, for dette impliserer på en måte det geopolitiske spenningsforhold, de geopolitiske balanser, hele vår kulturforståelse. Hvordan lever vi med hverandre? Det på en måte sagt, det dypest sett bærekraften til den kloden som Erik By sang om, den blå klinkekulen. Og så det ytringsfrihet I det nære. Se på debatten nå som skjer I Stavanger. Hvor lav takhøyden egentlig skrudd ned for en åpenhet eller lukkethet mellom politikere. Jeg husker jeg satt på rådhuset da den store utfordringen kom knyttet til Leif Johan Sævlands makt, hvor de sa det at det var for mye makt, det var for mange interkommunale selskaper, for mye som var på en hånd og en liten gruppe, og du var med en del av den alliansen du og Kian. Og så, ja du var jo det, det var jo på en måte en flertallsallianse som var på en måte skrudd sammen på en ganske interessant måte. Så husker jeg en ting. Og da kan man diskutere på en måte at den ytringsfrihet som da går din vei, den veldig lett å leve med. Kolossalt lett å leve med. Den som går mot din vei på en måte blir... Det er der du, på en måte, den menneskelige kvalitet blir utfordret. Jeg husker veldig godt da denne utfordringen mot Sævlands makt kom. Og så mobiliserte da Sævlands motstandere seg kolossalt. Og skrev leserinnlegg I Aftenbladet, og Kjell Jorsen Smith skrev da dagen etterpå at han leste dette. Dette var så ytring. Da satt han morgenkaffen I halsen. Det med den følge det kunne fått. Nå overlevde han heldigvis. Men det viser jo på mange måter hvor lite som skal til før vi mener at ytringsfriheten blitt misbrukt. Så kan du ta Sven Egil sine store eksempler, så kan du ta Paris, og så kan du ta alt det som skjer. Så kan du bare ta det som på en måte, hvor du da ytrer deg og tegner en historisk person, og få skåret strupen over på deg, da blir det for meg et kolossalt... Dette blir på en måte verdenssamfunnets vår evne til å leve sammen. Og da det spørsmålet om vi da bruker ytringsfriheten til å skape enda større avstand, eller om det faktisk finnes noen fellesverdier vi kan bruke ytringsfriheten til å enes om. Det får være mitt I første omgang. Takk skal du ha. Ja, å finne noe som mellom det fantastiske og det forferdelige, det jo da inspirasjonen herfra. Og det jo veldig lett å si, jeg Charlie. Mange sa det. Det jo verre å være det, og gjøre det. Og hva gjør man da? Ikke sant? Og det var jo et oppslag I VG etter den store marsjen med alle statslederne, hvor de hadde ringet inn hodet på alle de som da ledet, var ledere for land, hvor ytringsfriheten ble krenket. Og det jo veldig mange av disse. Men Kian Remme, du her, du ble utfordret nå som politiker, men du her også I en annen, du kan se på din krage, at du her også representerer noe annet. Og siden muslimen vår, vi har en muslim I kommisjonen, som heter Safana Mubarak Ali, hun kunne dessverre ikke komme I dag, men du skal få lov å si noe på vegne av også det religiøse. Altså, dere jobber mye her I Stavanger med religioner på tvers, og det å samarbeide på tvers av religioner. Og det jo noe med muslimene kanskje, og noen religioner mer utsatt, men likevel, dette handler mye om krenkelser, fordi man har en eller annen form for overbevisning og gir uttrykk for det på et eller annet vis. Hvis du kunne gjøre noen refleksjoner om det, så skal jeg selvfølgelig også gjerne se at du svarer på den lille utfordringen du fikk her fra Bjørn Vidar om stavangerpolitikken. Ja, takk. Da det jo sånn at... siden Silje egentlig skulle ha vært her og ikke kunne komme, så representerer jeg liksom litt Silje, dialogpresten. Og siden Safana ikke her og ble utfordret på nærmest å kunne representere henne, da har jo altså jeg bidratt til å rette opp kjønnsbalansen litt. Så det jo ikke verst. Det bra.
Jeg har lyst til å først starte med et par erfaringer. Og den ene erfaringen var etter denne her Innocence of Muslims, den filmen som kom for noen år siden, et par år siden. Da valgte altså muslimsk fellesråd, biskopen og dialogsenteret å sette seg ned sammen. Og vi ble enige om en uttalelse som tok avstand fra denne krenkelsen av muslimer. Og så ble jeg bedt om å stille opp i NRK og bli intervjuet på direkten på den kveldsendingen på NRK-lokalen. Og jeg hadde jo erfaring med dette fra de 12 årene jeg var i politikken og hadde gjort det noen ganger. Jeg var vant til alltid å spørre, hva er inngangsspørsmålet ditt? Og så fikk jeg alltid vite hva inngangsspørsmålet var, så var det en grei start på det som skulle skje på direkten. Men da ville ikke journalisten gi meg svar på det. Så når jeg da kom inn i studio og kamera ble slått på og alt gikk på direkten, så fikk jeg spørsmålet. Hvorfor vil dere begrense ytringsfriheten? Og kanskje det kom fra oven. Men i hvert fall var det sånn at jeg umiddelbart svarte, men vi begrenser jo ikke ytringsfriheten. Vi bruker jo ytringsfriheten. For det må, altså hvis det skal være lov å krenke, så må det jo i all rettferdighets navn også være lov til å ta avstand fra krenkelser. Det er jo igjen en del av ytringsfrihetens dynamikk. Da så slo det meg altså en uke og to etter Paris, riktig nok. Men altså, det var på en dagsrevysending, på en eneste en, da var det altså 5 innslag som berørte muslimer. Et av de var Krekar, det andre var Batti, det tredje var Paris, det fjerde var Belgia, og det siste var Boko Haram. Altså 5 innslag, uavhengige innslag i dagsrevyen på en kveld, som berørte muslimer. Ingen muslimer i Norge kjente seg på noen som helst måte representert gjennom noen av de innslagene. Og jeg vil altså hevde at igjen en av de viktigste begrensningene av ytringsfriheten som vi faktisk erfarer i samfunnet vårt, det er at det skapes gjennom medienes egne beslutninger, redaksjonelle beslutninger, så skapes det bilder av verden og av folk som enten hører til religioner eller ulike tros- og livssynssamfunn og hva det måtte være, det skapes bilder som svært ofte er utrolig ubalanserte. Og som egentlig betyr at det er masse ytringer der ute som burde ha vært fremme. Altså la meg ta et eksempel. Når IS holdt på og var kommet i gang og sånn, så samlet 126 islamske lærde seg. Og så har de utgitt et ganske omfattende dokument som de har kalt for, på engelsk har det blitt Letter to Baghdadi, altså et brev til IS-lederen. Og det er en eklatant og sterk fordømmelse av alt det de står for, og det er en gjennomgang teologisk av hvorfor de representerer, alt det de representerer er i strid med grunnleggende verdier i islam. Det er jo en informasjon som jeg tenker ville vært veldig bra hvis nordmenn flest fikk vite om. Og igjen, da ville plutselig muslimer nemlig blitt representert gjennom mediene. En del av dette er med å skape en del trykk og press. Og jeg har lyst til å si, angrepet i Paris, terrorens mål, sånn som jeg i hvert fall for min del analyserer det, så var målsettingen med den terroroperasjonen, det var å utdype kløften mellom Europas muslimer og den øvrige europeiske befolkningen. Det var å øke fremmedgjøringen som muslimer i Europa føler i forhold til resten av samfunnet. Det er nemlig i IS og disse her jihadistenes interesse å skape og utdype den kløften. Midlet de brukte var ganske smart valgt. De valgte altså Charlie Hebdo, og dermed karikaturtegninger som veldig mange muslimer i Europa er ganske frustrert over, det må sies. Og så velger de det. Og så er første felle, tenker jeg, for oss, det er å da begynne å trykke flere karikaturer. For det var jo faktisk det ene ropet som kom fra veldig mange etter det som skjedde i Paris, det at nå må vi svare på dette ved å trykke enda flere karikaturer. Altså det, tenker jeg, er en felle, for det bidrar jo nettopp til å utdype den kløften i tråd med det som var målsettingen for det, i hvert fall sånn som jeg vurderer det, det som var målsettingen for terroren i Paris. Så har jeg til slutt lyst til å si en ting om ytringsfriheten.
Ytringsfriheten en av de store frihetene. Jeg ikke sikker på om jeg vil si at den står over mange av de andre store frihetene. Men den en av de store frihetene. Det verdt å merke seg at i menneskerettighetserklæringen så kommer altså først alle mennesker født frie, og forresten så tar de med i paragraf 1, og skal handle mot hverandre i brorskapets ånd. Det altså på en måte overskriften over hva frihetene handler om. Så kommer rettssikkerhet, privatlivets fred, rett til tilbakevending, altså asylretten. Så kommer retten til statsborgerskap, retten til frivillig ekteskap, tanke, samvittighets- og religionsfriheten, og så kommer menings- og ytringsfriheten, og så kommer fortsatt organisasjonsfriheten og retten til arbeid. I den bevegelsen jeg selv politisk har vært aktiv i, altså i arbeiderbevegelsen, så har jo organisasjonsfriheten vært en nøkkelfrihet. Og retten til arbeid, igjen en sånn nøkkelfrihet, som i hvert fall kan sidestilles med ytringsfriheten. Så jeg ville si at ytringsfriheten en av de store frihetene som altså et av de, ja, det en juvel i demokratiet, men den står sammen med en del andre juveler i demokratiet, og da må man på en måte finne hvordan vi klarer å få til den gode balansen mellom ytringsfriheten på den ene siden og de andre frihetene. La det være inngangs. Mm. Tusen takk skal du ha. Ja, det jo selvfølgelig en diskusjon om disse frihetene rangeres og hva som viktig for hva, men jeg synes ditt bilde med juvelen ganske god, for da kan man jo tenke seg en krone, altså kongekrone, for å ta det bildet, og at her juvelene rundt hele som de frihetene man ønsker det skal være. Jeg vet ikke, Svein Egil, om du har noen kommentarer til det som har blitt sagt her nå. Det har du helt sikkert. Ja, og jeg skal ikke dra det for langt, men jeg bare si til det siste, for den diskusjonen går jo mange ganger, ytringsfriheten en av mange friheter. Jeg mener at hvis du skal holde deg i din metafor, Kian, så kan du si at menneskerettighetskommisjonen og frihetssystemet et perlekjede, og da i tilfellet er ytringsfriheten tråden som binder perlene sammen. Fordi at de andre frihetene som du løfter fram, de forutsetter ytringsfrihet. Du kan ikke ha religionsfrihet hvis du ikke har ytringsfrihet. Du kan ikke ha organisasjonsfrihet hvis du ikke har ytringsfrihet. Ytringsfriheten den måten du får båre fram de tankene som da trenger organisasjoner, som trenger de andre frihetene for å kunne virkeliggjøre oss. Derfor mener jeg at det alltid lakmustesten på et samfunn hvordan ytringsfriheten praktiseres. Og i den grad et samfunn praktiserer den strengt og setter folk i fengsel for å ytre seg, så kan du være helt 100% sikker på at de andre frihetene også innskrenket. Tusen takk for den presiseringen. Jeg tror det var nyttig. Jeg vet ikke om du har noen kommentarer, Kian, direkte til det. Nei, altså, jeg tror jo det viktigste her sånn sett vi enige om altså, at ytringsfriheten ganske fundamental blant frihetene. Men jeg vil nok si at det handler litt om hvor du i livet og hva som din situasjon. En familie som sulter i Afrika vil nok si at retten til mat og retten til liv tråden i perlekjedet. Altså, jeg tror nok at dette vil svinge etter hvor du henne. Så vil jeg si, jeg helt enig, du får ingen organisasjonsfrihet og mange av de andre frihetene her uten at ytringsfriheten til stede som en helt fundamental frihet. Mm. Det går vel kanskje an å si, uten at jeg skal forsøke meg på alt for mye tolking her, at den tråden som holder perlekjedet sammen, eller perlene sammen, hvis den blir for stram, så du blir kvalt. Så det ikke noe særlig greier, men det å tenke seg det, at dette utgangspunktet for at vi skal klare å gjennomføre også de andre frihetene og rettighetene, fordi du siterte jo fra menneskerettighetserklæringen, og der jo dette helt fundamentalt, at det en verdi i det, nemlig at man skal være gode mot andre mennesker, eller gjøre gode ting mot andre mennesker i brorskapets ånd, som det står så fint der. Så det er jo grunn der denne debatten der. Jeg skal slippe til et par fra kommisjonen her, og så tenker jeg vi tar en bitteliten pause. Og så kan folk fra salen, hvis noen interessert i å komme med noen kommentarer eller ytringer, så kan de få si fra da. Men Bjørn Kalsvik først. Jeg tror det Eirik først. Ja, ok. Eirik først. Ja, takk. Altså hjemme i kollektivet hvor jeg bor, som har hatt høylytte diskusjoner om Charlie Hebdo, og hvor påstandene blir da satt frem om at
man ikke trenger å karikere, og at man da indirekte har ansvar for det selv. Jeg skal ikke stemple det på noen her I panelet, men derfor kan jeg ta de hjemme I kollektivet som ikke til stede I salen. Og det en ganske farlig vei å begynne å gå. Og jeg bekymret hvis det sånn at vi hele veien skal finne gode argumenter for å begrense ytringsfriheten. Og det kan gå I flere retninger. Det kan være at jeg selv rammes, eller det kan være noen som står veldig langt fra meg selv politisk som blir rammet av det. Men det som jeg, på det Kian sa, undrer meg litt, at når et satiremagasin som lever av å presentere karikaturer, blir angrepet, og flere av deres ansatte blir skutt og drept, så ser ikke jeg noen annen god måte å reagere på enn at man da trykker enda flere karikaturer. Og gjennom det sier at vi lar oss ikke stoppe av denne type handlinger. Vi godtar ikke premisset om at man kan gå inn I en demokratisk debatt med en pistol. Det mener jeg jeg ser ikke en annen måte å svare på. Og så betyr ikke det at jeg mener at det nødvendig å trykke karikaturer, men det nødvendig å forsvare at det lov. Og det mener jeg vi skal være veldig varsomme på, at man ikke alltid finner gode intensjoner, gode grunner, gode argumenter for å sette begrensninger på hva man kan gjøre. Fordi man kan sette seg selv I fare, fordi man kan sette andre I fare. Altså det det mener jeg da, at man ikke kan ta hensyn til. At hvis man skal hele veien finne gode grunner for å begrense ytringsfriheten, da vi på vei mot et samfunn som begrenser det ganske mye. Og så vil jeg komme med en liten anekdote, eller en liten et sidestykke. Fordi at jeg håper noen har fått med seg at denne uka så var det en fra Stavanger som heter Reza, som ble sendt hjem til Afghanistan. Han en islamsk konvertitt, har konvertert til kristendommen, har vært I kirketjeneste I Varden menighet på Storhaug, kjenner biskopen, jeg tipper Kian kjenner Reza, og blir sendt tilbake til Afghanistan. Det livsfarlig hvis du konvertitt. Fordi at du kan rett og slett bli drept hvis du konverterer til en annen religion. Og da var en av argumentene som ble brukt var at jo, men han trengte jo ikke å fortelle noen at han var kristen. Han trengte ikke å praktisere sin religion offentlig. Han trengte ikke å vise hva han sto for. Og hvis vi med de argumentene fra en stat som forsvarer ytringsfriheten kan sende noen tilbake til det landet de kommer fra, så vi rett og slett på en ganske skremmende vei. Fordi at jeg ikke noe religiøs, men jeg vil jo også forsvare at man uansett om man I verden skal kunne praktisere den religionen man vil, og skal kunne vise det, hvis det noe man stolt av, og som en viktig del av en selv. Og da kan ikke den norske stat som skal forsvare ytringsfriheten si at ja, men du trenger ikke si det til noen. Du kan jo bare holde det for deg selv, og være det som man kaller personlig kristen da. Motsett til alle de upersonlige kristne, hvis det skal være en sånn punkt man kan, noe man kan kalle folk. Det går ikke an. Det kan man rett og slett ikke godta. Det blir jo en parodi på ytringsfriheten, det. Korte kommentarer nå fra Bjørn Plansvik, og så Bjørn Vidar. Hvis jeg kan få låne Charlie Hebdo der. Jeg skal ikke stikke av med det. Det skal være verdt mange tusen kroner på eBay, dette her. Se på denne her. Her det altså en side, en grønne side. Kjølgjevdå, uansvarlig avis I undertitelen. Tote perdoni, alt tilgitt. Så har vi da altså en noen slags muslim som gråter og som sier, je suis Charlie. Hva dette for noe? Dette en krenkelse av noen? Dette her I en fransk tradisjon som ber om tilgivelse for alle sider. Profeten her blitt Charlie Hebdo, og Charlie Hebdos egen profet. Og når det gjelder jøder som ble drept, så var Wolinski den som bar videre tradisjonen fra Harakiri, som var forgjengen til Charlie Hebdo. De ble nedlagt fordi de fornærmet Charles de Gaulles minne rundt 1980. Disse, altså Wolinski var dobbeltsidig jøde, polsk og tunisisk. Det var jo en grunn til at han ble skutt.
Morderne visste nøyaktig hvem de hadde foran seg, ser det ut for, da de kom opp i redaksjonen der. Altså, dette er folk som prøver å si at vi må få en hver pris holde opp en samtale. Og i den franske tradisjonen, siden diskusjonene om Algerikrigen, da Algerikrigen ble kjent for å være en krig i nasjonalforsamlingen, det laget de en egen lov om. Det har vært snakk om krigens skifte, eller skille mellom folkegrupper i Frankrike, det var delt helt i to det landet, mye, mye verre enn de stripete og kollaboratører her i landet. I det hele tatt, det er et land som har vært opptatt av hvordan kommer vi videre. Denne blekka her handler om hvordan vi til tross for alt kan komme i gang med en dialog. Og det er det, og da synes jeg det er litt merkelig hvis noen skal få lov å definere dette som en krenkelse. Mm. Takk skal du ha. Gjør vi der. Korte kommentarer. Jeg synes jo nå at Bjørn introduserer et veldig riktig og nødvendig begrep i diskusjonen om dialog. Dette er forferdelig vanskelig. Det er klart at Nobelkomiteen står for en ytring når det gir en pris til en kinesisk dissident. Så ser vi reaksjonene. Det ser hvor vanskelig det er til å på en måte motta den frie ytring som rammer deg selv. Så er jeg helt enig med Sven Egil i at dette perlekjedet henger sammen av en snor. Alle frihetene, de er basert på det. Og så er til Kian, det er klart at er du sulten i Afrika, så er jo det selvfølgelig det som er hovedfokus. Hvordan skal du liksom skaffe deg vann og brød den neste timen? Men jeg hadde jo etter hvert trodd at vi kunne sette ytringsfriheten inn i den spenningen, inn i det feltet som dreier seg om solidaritet og global solidaritet, og utfordre de systemene som gjør at deler av verden på en måte er fattige og sultne, og at 1,3 milliarder mennesker for eksempel lever uten tilgang til elektrisitet, uten å innlede det der med en energidiskusjon. Ytringsfrihet dreier seg om og utfordrer etablerte sannheter, etablerte maktstrukturer. Og ytringsfriheten er en avgjørende forutsetning for å åpne veien for nye ideer, historisk og i fremtiden. Helt avgjørende. Og så må vi stille oss selv, vi må alle selv, i den dialogen som Bjørn nå snakker om, stille oss spørsmålet. Har vi andre hensikter enn å gjøre tilværelsen bedre for mennesker? Lage et bedre globalt samfunn, lage en bedre forståelse, lage en bedre dialog i det hele taget. Jeg mener det at ytringsfriheten er fantastisk, og den er forferdelig, og hovedproblemet er sannsynligvis at vi har ikke en felles kulturell forståelse egentlig om hva ytringsfriheten dypest sett dreier seg om. Det er kanskje et pompøst begrep om å snakke om fredelig sameksistens. Dypest sett er det vi snakker om. Det er det som FN-erklæringen er basert på. Kian, og så Sven Egil til slutt her nå. Nei, altså, bare først av alt for å trekke fram den siden igjen. Jeg vurderer den siden helt likt Bjørn. Og jeg synes det var en veldig flott side. Jeg synes det var en verdig og ordentlig markering etter terroren, bare sånn at det er sagt. Når jeg snakket om og advarte mot denne herne, la oss komme med flere karikaturer, så er det altså den typen krenkende karikaturer hvor du sparker nedover. Bare sånn så får jeg presisert det. Det er jo hele poenget. Det var jo en bevegelse jeg så på Facebook som jeg liksom inviterte å være med og støtte en eller annen aksjon som sa la oss tegne Mohammed-dagen. Mm. Det er en type reaksjon etter Paris som innebærer for meg at da går folk rett i fellen. For da går de inn og ønsker å bidra til, kanskje uten egentlig å forstå det selv, ønsker å bidra til at muslimer i Europa føler seg enda mer til satte side. Så jeg tenker jo, altså, jeg har ikke lyst til at det skal bli oppfattet som at jeg går inn for noen begrensninger av ytringsfriheten. Men altså, det jeg er opptatt av, det er at friheten står i en balanse og i en sammenheng. Og for meg er det sånn at den aller viktigste verdi som var tilbake igjen til Sven Egil, du snakket om mål og middel. For meg er målet knyttet til at alle disse frihetene skal være med på å løfte den undertrykte og kritisere makten. Hvis du legger det i bånd og har det som perspektiv når du anvender ytringsfriheten, da anvender du ytringsfriheten sånn at juvelen skinner. Hvis du derimot anvender ytringsfriheten til det motsatte, nemlig til å krenke de som er nede, så tilsmusser du ytringsfriheten.
Altså, og jeg tenker, altså, karikaturene i mellomkrigstida rammer ikke muslimer spesielt, men de rammer en annen religiøs minoritet i Europa, som alle vet. Og jeg tror alle er enige i, umiddelbart, nærmest som en impuls, som en ryggmarksrefleks, at disse antijødiske, antisemittiske tegningene på 30-tallet, det tar vi jo alle avstand fra. Men alle skjønner at det var veldig krenkende, og at det var veldig farlig bruk av ytringsfriheten, selv om altså friheten igjen var der. Og det er forskjell på å forby, og det å samtidig kunne gi klart uttrykk for hva en synes er dårlig, og hva en synes er godt. Det er en del av ytringsfriheten. Jeg mener at Jyllandsposten sin tegning var dårlig. Det var ille, og det at den stadig trykte den opp igjen, det bidro bare negativt, nemlig til å lage større skille mellom Europas muslimer og den øvrige befolkningen i Europa. Det liker jeg ikke, og det må jeg få lov å si, for det er en del av ytringsfriheten. Takk skal du ha. Sven Egil, siste ord i denne runden. Den mest grunnleggende forutsetningen for å kunne ha en dialog med noen som helst, det at du må ha et felles språk. Du må enten forstå hverandre sitt språk, eller snakke på et fellesspråk som begge forstår. Hvis du insisterer på å snakke ditt eget språk, selv om du vet at den andre ikke forstår det, så kan det aldri oppstå noen dialog. Og jeg tror at oppfordringen til å fortsette å tegne Mohammed-tegninger som et svar på at to mennesker begår en kriminell handling, det er å insistere på å snakke ditt eget språk, uansett om de andre forstår det eller ikke. Disse to menneskene, drapsmennene, de hadde islam og islamisme åpenbart som en del av sin identitet, men det var ikke den eneste delen av identiteten deres. De var to menn som var vokst opp i disse banlieuene, disse forstedene til Paris, som er nærmest et fysisk bilde på utestengelse fra storsamfunnet. De ligger utenfor Ringveien, der er samfunn utenfor samfunnet der, som ser på storsamfunnet som noe som de er isolert fra. De angrep kanskje ikke bare tegnere og karikaturer, de angrep også det samfunnet som de var aggressive mot. Selvfølgelig er det viktig å ha religionskritikk. Det er tre sektorer i samfunnet som er dominerende maktsektorer i mange samfunn. Det er den økonomiske, den politiske og den religiøse makten. Alle de tre maktene må kritiseres og må kritiseres hardt for å kunne trenge gjennom med andre verdier. Men det er sånn at disse innenfor økonomien, innenfor politikken og innenfor religionen, så er det også en masse mennesker som er maktesløse. Og hvis vi ikke klarer å rette ytringene slik at de rammer makten, men blir bare en demonstrasjon av at hvis to mennesker gjør noe, så snur vi oss mot det store gross av mennesker som ikke har makt, og sørger for at de har det mest mulig ubehagelig for å markere vår egen mangel på frykt, så tenker jeg at da truer du ikke makten i det hele tatt, du styrker makten, du går den fella som det ble sagt her, at de fella som er lagt, de ønsker et større skille mellom storsamfunnet og i dette tilfellet den muslimske minoriteten. Og ved å gå i den fella at to mennesker skader oss, da tar vi alle muslimene, vel, så øker den avstanden. Og da blir ytringsfriheten brukt til å redusere dialogen. Mm. Tusen takk skal du ha. Vi skal ha litt mer runde diskusjon. Det henger noe i lufta her enda, tror jeg. Den fella som ble snakket om nå, det å få flere til å eller skjære alle muslimer over en kam, for eksempel, er jo en variant. Det å pøse på med mer tegninger eller mer karikaturer, som Eirik var innom, for å vise at nå er vi mange sammen, det er jo en variant av dette. Jeg tror det er litt mer å snakke om her. Vi tar 5 minutter. Vi skal ikke holde på lenger enn cirka en halvtime til. Ta 5 minutter nå for å strekke litt, og for at vi som står kan få sitte litt. og så, hvis det er noen som har lyst til å komme med noen kommentarer, så si fra til meg. Thank you.
Da tror jeg vi, for ikke, dette jo på en lørdag, det for første gangen vi har verdikommisjonen på en sånn tidspunkt, så jeg tror folk heller vil sitte og så gå ut etterpå, og da for ikke alt for mange går, så tror jeg vi tar opp igjen slutten av diskusjonen nå. Så kan dere gå ut og snakke videre på byen etterpå. Jeg har fått en som gjerne vil ha et innlegg fra salen, og det Britten Vestdal Hamre. Vær så god, ordet ditt. Der kommer du med kaffekopp. Et lite øyeblikk. Ja, det var en veldig interessant debatt, synes jeg. Men jeg synes det et perspektiv som har manglet i denne debatten. Du, Erik, sa at en må tåle mye, men ikke å bli krenket. Hvem som skal bestemme hvem som blir krenket? Hva tid det en grense mellom en ytring og en krenkelse? Det det ene. Det andre at en snakker om ytringsfrihet. Men med frihet så føler ansvar. Ingen av dere har snakket noe om ytringsansvaret. Det vil jeg gjerne utfordre dere på. Takk. Tusen takk skal du ha. Det var et godt og betimelig spørsmål. Og det jo, det berører jo egentlig den grensediskusjonen vi har hatt mellom ulike former for ytringer. Hvem det som skal bestemme og avgjøre om man blir krenket? Nei, sa han, var bare vann. Ja, traff han. Den som kaster det første glass. Det var det å kaste det første. Beklager. Nei, som sagt, det hvem skal sette, hvem skal selv på en måte få si fra at nå jeg krenket, nå min grense overtrådt. Framfor at man har en tenking her omkring et fellesskap som tar et ansvar. Og ordet ansvar jo også veldig viktig påpekt her, at det å ha et ansvar, det følger litt av det samme som menneskerettighetserklæringen handler om, nemlig at vi skal ta også et ansvar sammen menneskene imellom. Og det vel i grunn en god inngang til at vi får en liten runde til. Så jeg gir ordet til Svein Egil først. Altså, alle ytringsfrihetsdebatter må du alltid føre på to plan. Det ene det juridiske. Altså, det en helt klare juridiske definisjon av hvilke ytringer som tillatelige eller ikke tillatelige. De varierer fra samfunn til samfunn. Når jeg rister litt på hoven,
når Bjørn sa at den kvinnehetsen ville bli rammet 135a, så det fordi at kvinnene en gruppe som ikke definert I 135a. 135a har en liste over hvilke grupper du ikke har lov til å utsette for det som heter diskriminerende eller hatefull ytring, som truer eller forhåner noen eller fremmer hat, forfølgelse eller ringakt. Og det hudfarge, nasjonal eller etnisk opprinnelse, religion eller livssyn, eller homofil legning, leveforhold og orientering, eller nedsatt funksjonsemne. Så det blitt en katalog over minoriteter som har et eget vern. Kvinner jo ikke en minoritet, en majoritet. Men likevel ser det jo slik at kvinner... ofte ikke her, men I samfunnet. Det andre de grensene vi setter I vanlig samvær, altså som har med folkeskikk å gjøre. Hvilke ytringer vil vi akseptere I skolen, på arbeidsplassen, I normalt samkvem? De da normalt ikke lovregulerte på samme måten. Og det går ikke an å diskutere den ene uten den andre. Man kan diskutere hvilke grenser skal samfunnet sette, og de alle land setter grenser. Og USA, hvor det blir sagt at de har en ubegrenset, det har de ikke. De har mange begrensninger, ikke minst I terrorlovgivningen sin, som de fleste land har brukt til å innføre begrensninger av ytringsfriheten. Men så det sånn at man må også sette grenser I samkvem mellom mennesker. Og da kommer et ansvar også inn, som alle bærer med oss I alle sammenhenger med, hvor langt vil jeg utnytte min ytringsfrihet I denne sosiale sammenhengen før jeg risikerer at det som skulle vært en samtale, en dialog, blir det motsatte, blir aggresjon, blir motstand, blir I verste fall glasskasting. Ja. Takk skal du ha, Bjørn Pasvik. Ja, det var en Ja, ja, altså nå det sånn da, hvis jeg forstår det riktig, de som drøfter akkurat dette, at jeg kan jo ikke gå og kalle deg en hallik, Omdal. Eller jeg kan ikke kalle et kvinnfolk en hore, uten at jeg da må stå til rett for det ut fra injurielovgivningen, og da ligger også diverse dommer under 135a. Til stede etter hvert. Problemet jo det at dette har vært forsøkt skjerpet, men på grunn av dataproblem hos politiet, så vil ikke den nye straffeloven være gjeldende på ganske lang tid enda. Så poenget at du kan ikke holde på å krenke personer. Jeg kan ikke gå og si til en pakistaner at jeg hater deg, uten vi gjør det. Da har jeg altså gått over en grense. Og dette her fremdeles altså nok så uprøvd for retten, men da vil jeg gjerne henvise til din kjærhus doktoravhandling fra I fjor, der hun tar opp akkurat disse spørsmålene. I den forbindelse kan en jo si at vi kjenner jo noe I Norge som heter bygdedyret. Tor Jonsson skrev dette på 1950-tallet. Og bygdedyret der du blir straffet for å ha avvikende adferd, klederboen eller meninger fra flertallet. Dette bygdedyret har også islam. Muslimene I Norge har det. De har jaget folk I det pakistanske miljøet I Oslo til London. Der akkurat de samme prosessene, de samme treige prosessene som vi har brukt 50, 60, 70 år til å komme ut av, som foregår I disse miljøene. De bør jo da støttes. Men det gjør vi jo selvfølgelig ikke med å skjelle de ut. Vi gjør jo det ved å holde opp en prinsipiell kritikk av ideologier vi ikke liker, og så føre en samtale med de vi kan snakke med. Vi går jo ikke opp I domkjerka og begynner å skjelle ut norske kirker foran altere I gudstjeneste sammenheng heller. Takk skal du ha, Bjørn Vidar. Du etterlyste ytringsansvar. Det først relevant. Jeg prøvde å si noe om det der med å skade mennesker, og så sa jeg at det er et stort nederlag for ytringsfriheten at avisene må stenge kommentarfeltene klokken 23. Det er et av de største nederlagene ytringsfriheten kan bli påført. Det viser at vi klarer ikke å håndtere dette med respekt og ansvar du kan legge på, masse sånne verdibegreper. Dette dreier seg om samfunnsnormen. Nå står jeg fra det juridiske og strafferettslige, det mener du har dekket veldig godt. Men dette går jo på normer I samfunnet. Dette går på respekt for individet. Og så går det på at vi må også prøve oss selv på alle mulige ting. Altså, jeg må jo si det at det første gangen det ble bråk om disse Mohammed-tegningene, og da mange mente at Bjørn Selbekk bestående alene, også mot landets utenriksminister, så streiket de pakistanske drosjesjåførene I Oslo streiket. Og da skrev jeg en kommentarartikkel som jeg sitter I Aftenbladet om at vi alle I samme bil.
Altså, vi skal fortsatt leve i dette samfunnet. Vi skal ytre, vi skal bli kjørt av pakistanske sjåfører, og de har en annen kulturbakgrunn. Vi skal betale de vi avhengige, og de avhengige også kunder, vi avhengige de. Vi alle i samme bil, eller i samme båt. Dette har jo dypest sett å gjøre med sameksistensen. Og da spørsmålet, hva bruker vi da ytringsfriheten til? Bruker vi ytringsfriheten til å lage verre eller bedre kår for mennesker, altså brorskapets ånd, for å sitere Kian? Og så må vi faktisk, være så ærlige at vi på en måte i møte med speilet sier at hva oppnår vi med de tegningene? Altså, jeg skal, når tegningene kommer på trykk, så skal jeg forsvare retten herifra til evigheten, som at du hadde rett til å publisere det. Men jeg, samtidig, så, hvis jeg var avisredaktør, så ville jeg sagt at hvis jeg forelagt meg en slik tegning, så ville jeg spørst, er det en god tegning? Mange av de er veldig dårlige. Så ville jeg stilt meg selv spørsmålet, hva er hensikten? Hva er målet? Hva er middelet? Hvorfor gjør vi dette? Og da er det slik at, verden er dessverre da ikke perfekt i betydningen av at alle er enige mot oss. Vi finner da en dialogvei der vi på en måte lever med store spenninger, som skal flytte verden videre, ofte dessverre til det verre, men i en forhåpning om at det kan skje også til det bedre. Jeg synes at vi må også ha en selvkritisk forståelse av vår egen bruk av ytringsfrihet. Mm. Takk skal du ha. Eirik, og så Kian. Ja, du kom jo med to gode utfordringer. Jeg prøvde egentlig uten å bruke ordet ytringsansvar å si noe om det. Fordi at det ene er det juridiske, og jeg tenker at det kommer jeg tilbake til det andre spørsmålet ditt. Men det er hvordan man praktiserer ytringsfriheten som egentlig omhandler ytringsansvaret. Og det er klart at en skal ha et bevisst forhold til hva de ytringene en kommer med gjør med andre mennesker, hvordan det påvirker andre mennesker. Og det var der jeg prøvde å si at hvis en hadde greid å løfte de debattene som går både i det offentlige og i nettfora og andre steder til et minimumsnivå av anstendighet, så tror jeg at ytringsansvaret hadde levd bedre enn det de gjør nå. Og så vil jeg bare undersøke at jeg mener ikke at det ikke skal være lov å krenke folk. Men det jeg prøvde å si, som jeg kan si litt tydeligere, er at det går en forskjell mellom det å si noe som kan oppleves krenkende, og så si noe som er truende, eller oppfordrer til vold, eller som er skikanerende mot enkeltpersoner. Og der er det en hårfine balanse. Facebook-saken som jeg refererer til, tok det jo for retten. Det er jo en mulighet at vi i fellesskap blir enige om hva lover vi skal ha gjennom demokrati, og hva partier vi stemmer på, og hvem som har flertall, rettsvesenet opererer ut ifra det. Men så er det jo også, jeg tror en skal løfte det ned på det individuelle nivået, at en faktisk må gå inn i diskusjoner med enkeltindivider man kjenner, om hvordan en velger å diskutere. Og jeg må si at jeg har ganske mange venner på Facebook som jeg er dypt rystet over, hvordan de velger å delta i den offentlige debatten, og hvor ensidig for eksempel islamkritikk som kommer. Og at man finner frem gamle artikler som er med den hensikt å skape hets rundt muslimer. Og en ting er de enkle ytringene som kommer en gang. De er på en måte lette å ta ned eller diskutere og argumentere med. Men så er det også noe med den evinnelige mekanismen som ligger i at man skal over mange, mange år bidra med saker og artikler og kommentarer som skaper holdninger og meninger og endrer noe i samfunnet. Hvis det var en mann til vi skulle invitert inn i dette mannspanelet, så måtte det jo nesten være Voltaire. Det er jo litt sent ute, men han sa jo noe sånn som at han ville med livet forsvare sine motstanders rett til å si det de mente. Og jeg er spent på hva han ville sagt her i dag, om han ville ment at samfunnet vårt egentlig begrenser ytringer for mye. Men jeg mener ikke jeg har funnet svaret, men jeg mener det er interessant å diskutere hvor den balansen går mellom hva vi skal godta, hva som går over i det som vi bør definere som kriminelt. Da. Og der tror jeg ikke balansen er god nok enda. Var det bare en kort replikk, Bjørn? Ja, Voltaire skal faktisk ikke ha sagt akkurat det. Det er apokryft det, selv om det er godt sagt. Men det han derimot sa,
Før det blir fred må vi henge den siste konge I tarmene av den siste prest. Ja, så det. Da gir vi ordet til presten. Da gir vi ordet til presten. Mer uten tarmer. Ja, jeg ikke sikker på om det en veldig god idé at Voltaire blir invitert opp I panelet. For det en del av oss som ryker da. Nei, jeg må bare ta I forhold til ytringsansvar, så vil jeg si, jeg synes det veldig greit at du fremmer begrepet. For jeg tenker jo at denne her balansen mellom de ulike rettighetene handler jo også om ansvar. Og jeg ville vel også gi uttrykk for at hva skal du si? Der er en veggring, synes jeg nok, I en del kretser, jeg hørte Lars Helle, I en tidligere debatt jeg var I, som insisterte nærmest på at ytringsansvar et ord han ikke liker, han vil ikke ha det. Altså han ga veldig sterkt uttrykk for det. Jeg mener at det en selvfølge, det en balansegang som igjen knyttet til hva ytringsfrihetens mål Og hvis du igjen bruker det uttrykket fra menneskerettighetenes artikkel 1, som snakker om brorskapets ånd, så du altså, allerede da har du fått en del håper jeg, ansvarsposisjoner knyttet til hvordan ytringsfriheten I praksis anvendes. Mm. Bare en siste ting jeg har lyst til å si, og det var Reza. Altså, Erik, du trakk jo frem Reza-saken, og jeg synes jo det et veldig sterkt eksempel på at norske myndigheter bryter fundamentale menneskerettigheter. Det gjør det. Det altså både tanke, samvittighets- og religionsfriheten brytes, når du ikke på en måte aksepterer en konvertering, som igjen de religiøse lederne hans nå, de kristne religiøse lederne, har altså anerkjent hans konvertering. Det er de som har godkjent konverteringen. Og når ikke det anerkjennes av norske myndigheter, så det tvilsomt I forhold til den passusen I menneskerettighetserklæringen. Når de I tillegg sier at du kan jo reise tilbake, men la være å stå frem som kristen, med andre ord altså, vekk med ytringsfriheten din. Vi kan sende deg til Afghanistan, og så kan du på en måte overleve ved at du nekter deg selv å bruke den ytringsfriheten som vi I Norge bekjenner oss til. Det ganske grovt, altså. Det ganske grovt I behandlingen av alvorlige, prinsipielle spørsmål knyttet både til ytringsfrihet og religionsfrihet. Det verre som så, Kia, for det egentlig bedre om du kan reise til Afghanistan, men du legger ytringsfriheten din fra deg I Norge. Det faktisk en skamplett for nasjonen. Nå nærmer vi oss slutten på debatten. Eirik har bedt om ordet. Vet ikke, Sven Egil, om du vil kanskje ta... skal vi ta noen små replikker, og så kan du avslutte? Eirik først. Ja, for når vi brøyde og ble til en liten pause, så stod vi og pratet litt her, og da kom vi frem til at vi jo relativt sett ganske enige. Og det jo ikke så fryktelig vanskelig å forstå, når vi stort sett en gjeng... Nå ble jeg 24 forrige uke, så jeg stadig eldre med... Men med unntak av Tora Åsland da, så med det fra stort sett fra Vestlandet skulle gjerne vært som vokst opp I gjennom flere år men altså innenfor samme kultur I det minste og det hadde vært interessant å utvide på akkurat det Men til det med ytringsansvar, så det jo litt tilbake til den diskusjonen vi hadde hjemme I kollektivet mitt, jo hvor går grenser mellom det ansvar du har for ytring, og den ytringen du bidrar til, og de handlingene som ytringen fører til. Og det et interessant spenn, hvor jeg nok tilhører de som mener at andre må være de som tar ansvar for de handlingene som ens ytring har ført til. Okay? Og det kan være vanskelig å være prinsipiell, I det men jeg vil prøve likevel være det at folk må da ta ansvar for de handlingene de gjør og det å gå inn I et magasin og skyde noen eller å for eksempel reise ut på en øy på en politisk ungdomsleir og gjøre det samme det jo også I ytterste konsekvens en ytring det det bidraget man ville komme med I en demokratisk debatt Og da har man på mange måter stilt seg helt på sidelinjer. Og så kan man spørre, ja, hva de ytringene som fører til det da?
Og da har man trukket inn ganske mye om den, de høyre ekstreme trekken I samfunnet. Noen har trukket det så langt som å trekke FRP inn, og snakker om 22. juli. Altså, til syvende og sist så må vi vel være enige om at det de som utfører en, for eksempel en terrorhandling, som har ansvar for det. Men vi må godta at det holdninger og meninger som har bidratt til at man har kommet der. Men jeg synes det urettferdig, enten det overfor Fremskrittspartiet, eller for muslimer, eller for andre. Karikatørtegner og andre, at de på en måte skal sitte med et ansvar for noen andre sin handling. Det mener jeg ikke man kan godta. Takk skal du ha. Ville Bjørn, ville du bare ha en kort kommentar? Jeg prøvde å begynne med. Mikrofonen. Den der borte. Ja, den der borte. Og det var at islam veldig mange forskjellige ting. Og det ser ikke ut som om den norske presse veldig interessert I å opplyse oss mye om det. Men det I hvert fall sånn da, at det også må være et ansvar for oss, for de som ikke går med på en form for dominerende kultur I de miljøer de befinner seg I. I Frankrike finnes det feministiske muslimske røsler, for eksempel ni put ni soumise, som betyr altså vi hverken horer eller underordnet. Det mange som mener disse tingene, både I Oslo og Stavanger og Bergen og andre store byer I Norge og rundt omkring på landsbygda, nemlig at de vil kanskje slippe å bære hijab. Det vil I hvert fall ikke ha påprakket seg niqab. Og de kanskje ikke for sharia-lovene som skal fortelle at brødrene deres skal fortelle de hvordan de skal gå og skjule anklene sine og halsene sine. Altså, også dette vårt ansvar. Hvis vi skal ha brorskap og søsterskap, så skal vi altså tenke så åpent at vi klar over at vi ikke kan snakke om islam som om det en stor masse som truer oss på et eller annet vis fra en eller annen skummel plass. Det ikke sånn menneskene lever, og det ikke sånn de Tusen takk skal du ha. Det var en god presisering. Kort fra Kian. Du får mikrofonen. Det fordi vi streamer hele greia at vi trenger den mikrofonen, ser du. Nei, en liten kommentar på det, for jeg enig I det Bjørn sier om det, at det selvfølgelig sammensatt. Men jeg har bare lyst til å understreke, der muslimske jenter og kvinner I Stavanger som har valgt ikke å bruke hijab. Og faktisk bare den uka som nå har gått, så hadde, altså var jeg med på et møte med kulturministeren og biskop og muslimsk fellesråd. Og da var det en av de jentene som dukte opp og fikk en likestilt plass ved bordet og ytret seg og så videre. Så hun representerte islam like sterkt som disse her mennene særlig, som ellers var samlet rundt bordet. Så det spennet der allerede. Men jeg tror en skal være obs på at veldig mange muslimer I Norge, veldig mange, har en høyere terskelverdi I forhold til forhåndelser og krenkelser enn det vi andre, blant annet kirka, har vendt seg til. Vi har brukt vel en 50-100 år på gradvis å akseptere og forstå at ytringsfriheten betyr at det kan komme krenkende filmer, som for eksempel denne grusomme Life of Brian, som altså Life of Brian ble altså forbudt I Norge I 1980. Ganske sterkt. I 1980 så ble det forbudet hevet, og jeg jo en av de som ler mest av alle når jeg sitter og ser det nå sammen med andre. Vi har vendt oss til gradvis, altså kristne I Vesten har gradvis vendt seg til en råere form for humor, en lågere terskel på den typen satire. Muslimer I Norge tror jeg inne I samme prosessen, men den tar noe tid, og jeg synes det rimelig å gi dem noe tid på å gradvis sørge for at den terskelen går ned, så vi kan få mindre problemer knyttet til det I fremtiden enn det vi har sett bak oss I tida bak oss. Takk skal du ha. Siste fra kommisjonen, Bjørn Vidar, før jeg gir ordet til Sven Egil. Det klart at her berører du noe ganske interessant, Kian, for vi har jo en forhistorie vi også. Vi kan jo bare begynne å snakke om kommunalitetsplakaten. Da har vi på en måte spørsmålet, prøv den mot ytringsfriheten, så får vi en ganske kraftfull historie. Til Eirik vil jeg si det at det jo interessant å si, jeg har vært opptatt av det samme spørsmålet, hvilke ytringer og holdninger ledet opp til den handling som for eksempel ble begått på Utøya? Og da det klart at du ser historisk på dette med ytringsrett og ytringsansvar, ytringsfrihet. Diskusjonen om Hamsun. Brukte han ytringsretten? Eller var han en medspiller til forferdelsen? Jeg innleder ikke den debatten, men det mange sånne
interessante spørsmål, og det har jo vært skrevet bøker om det, og så ytrer man seg for sterkt, så blir man da på en måte, får man en diagnose som man forklart på en måte på den. Vi har en historie bak oss som ikke er bare en god historie for ytringsfriheten. Og så til Kian, det er jo veldig interessant å høre, og jeg ser jo det samme at islamske kvinner kommer på en måte som oss, når det gjelder integrasjon. Jeg synes at de skal få lov til å være islamske kvinner her i Norge, og så må også ytringsfriheten tillate en diskusjon. Og jeg så en kollekt i VG på Søndagbo, Energelius, stilte spørsmål om takhøyden, blant annet i kirken, hvor han stiller spørsmål, vis meg de gode eksemplene på de land i verden hvor islam praktiseres i henhold til menneskerettighetene. Og det er en diskusjon som vi har rett til å føre, og så er det en diskusjon som kanskje de vi diskuterer med har en lengre tid å gå til før de aksepterer at det er på en måte en del av diskusjonen i lys av for eksempel menneskerettighetene. Så helt avslutningsvis, som jeg sier, jeg synes at det har vært en interessant og god debatt. Stor grad av enighet, men like fullt en bevisstgjøring. Og så gir jeg avslutningsvis en honnør til Svein Egil, som er på en måte en viktig utdrar i det norske samfunnet. Jeg er ikke alltid enig med deg, Svein Egil, men jeg vil si at du er et eksempel på å forvalte ytringsfriheten på en veldig god måte. Takk. Det tiltredes av oss alle, bare før Svein Egil nå får ordet til slutt, så vil jeg si at i Norge har vi et uttrykk som heter å ta ballen og ikke mannen. Og det er vel litt av det vi snakker om her, at, og ballen, da er det identisk kanskje med samtalen, eller dialogen, eller diskusjonen, ikke sant? Det at man ytrer seg i det frie rom. I stedet så går man da løs på mannen, eller underforstått med det menneske som har sagt det, og det er den diskusjonen vi har hatt nå. Jeg husker veldig godt etter 11. september i 2001, at gode gamle Arne Næss sa følgende, at det finnes da onde mennesker, de kan man egentlig ganske lett overse, men veldig onde mennesker skal man øyeblikkelig ta kontakt med. Og det er noe med, der er vi når det handler om den dialogen. Jeg husker også, for i fjor var jeg så heldig å få møte Malala. Jeg representerte UNESCO, det var en rekke andre organisasjoner som jobber for de samme tingene, og vi spurte henne, hva kan vi gjøre for deg, for å hjelpe deg i ditt viktige arbeid for jenters rett til utdanning? Og det hun da svarte var, dere kan samarbeide. Underforstått, her er det mange konger på mange hauger, og mange som vil fremme sin måte å gjøre det på. Hennes klare svar, samtidig som hun også fortalte at islam er ikke sånn som de ekstremistene fremstiller det. Jeg er muslim, og jeg mener at islam står for fred og en helt annen religion, og det er jo det som er sagt her også. Så, Svein Egil, debatten, du sa vi måtte ha et felles språk, en felles forståelse. Jeg tror vi har kommet litt videre i en felles forståelse her nå. Men den debatten, den er du, og forhåpentligvis også vi andre eksempler på, den må fortsette. Og nå skal du få lov å få siste ordet. Ja, tusen takk. Ja, det gode med den debatten her var jo det at alle aksepterte som et premiss at vi snakker ikke om absolutter. Vi snakker om avveininger mellom interesser som hver for seg er gode, som av og til kolliderer. Og at det er det som politikk vanligvis består i, å veie disse tingene opp mot hverandre. Et hvert samfunn, når det blir presset, vil redusere og innskrenke ytringsfriheten. Det kommer alltid. Det hadde vært veldig interessant å studere forskning på rettsoppgjøret etter 2. verdenskrig i et ytringsfrihetsperspektiv. Det hadde vært en veldig interessant studie, og som jeg ikke tror er gjort foreløpig. Det vi ser nå er at terrortrusselen fører jo til innskrenkning av ytringsfriheten i land etter land. Bergens Tidende hadde et glimrende intervju med Hadia Tajik, som blir hyllet da, av mange, hvor hun var så enormt klar på ytringsfrihetsspørsmålet. Og det var, alt det hun sa var vel og bra, men Hadia Tajik var en av de som stemte for datalagringsdirektivet, som da fører til at mange ytringer mellom mennesker vil bli overvåket av myndighetene på en slik måte at folk vil bli engsteligere for å ytre seg fritt. Og det gjør hun begrunnet i at det vil da avverge en større fare for henne enn innskrenkning i ytringsfriheten, nemlig en økt terrortrussel. Voltaire blir alltid trukket inn. Jeg er mer favoritt av en annen tenker, nemlig den amerikanske høyesterettsdommeren Oliver Wendell Holmes Jr., som har sagt at din rett til å vifte med armene slutter der min nese begynner.
der noen som hevder at retten til å vifte med armene viktigere enn min rett ikke blir neseblod. Men de fleste skjønner at det sånn det må være i samfunnet, i den juridiske delen av debatten og i den andre ikke juridiske, nemlig at det å vifte med armene fritt, det er en menneskerett så lenge du ikke treffer nesen til andre mennesker. Og da blir diskusjonen nemlig hvor har du rett til å stikke nesen din oppi? Uten å kunne forvente og ikke bli slått, for det jo en diskusjon. Og hvis vi kan komme dit hen, da blir ikke lenger diskusjonen en karikatur. Hvis vi kan diskutere hvor langt kan jeg gå i å utfordre hverandre uten å risikere noen slags form for voldelige eller andre represalier, og hvordan kan en ha en ytringsfrihetsdebatt som innser at ytringsfrihet en ekstremt viktig forutsetning, kanskje en av de viktigste for et demokratisk samfunn, men hvis vi ser på den som bare en rett til å krenke mennesker og til å gjøre livet vanskeligere for andre mennesker, da kan vi være helt sikre på at vi ikke klarer å svare på Jørgen Rosenbergs grunnleggende spørsmål, hva det godt for. Mm. Tusen takk. Takk til Sven Egil Omdal, takk til Verdikommisjonen med et par gode vikarer i dag. Jeg tror vi alle blitt litt klokere. Neste møte i Verdikommisjonen 7. mars. Velkommen tilbake. Her på Kverulantkatedralen så sier vi at den gode kverulanten styrker uenighetsfellesskapet. Altså, den dårlige kverulanten bryter det ned. Neste lørdag så er det filosofilørdag her klokka 2. Det er strålende nydelig med en filosof, en forteller som kommer her. Ta med ungene. Tusen hjertelig takk til en opplagt verdikommisjon med stand-ins og innleder. Mange tunge menn og en lett og ledig ordstyrer. Tusen hjertelig takk.